Det er første forsøk på julekveldsvisa, koronaversjonen av Jon Niklas Rønning og Trond Hansen. Og den er skreven på en dialekt jeg strengt sett ikke behersker. Men jeg får gjøre et forsøk. Har vi spritet gulvet med antibak og klor, og vi har spritet kjøkken, benk og dør, håndtag og bord. Nå setter vi oss og hviler og puster på ei stund, og bestemor får være med på Skype fra Haugesund. Ta krakken bort av bordet, så setter vi oss og ser, og prøve å holde avstand en meter eller mer. Det vanskeligste med jula, det kan kjenne du nok forstå, det er å spise pinnekjøtt med ansiktsmaske på. Når ribba står på bordet, så hoster plutselig far. Nå blir det karantene til 3. januar. De sier at vaksina kjem fortere enn du tror. Du ser over taket der han Espen Nakstad bor. Og mor hun får panikk når minste gutten er i gang. Han truer med å sette seg på julenissens fang. Men nissefar har kols og er over 65. Så hen kan faktisk stryke med hvis han skulle få en klem. Ja, det var første gangen som julestjerner brann, og siden har han brunnet i alle røde land. Når verden er koronafri, da får vi julefred. Vi gleder oss til julaften i 2033. If you don't have any art, you're pretty much lost.